Alt tydet på at det ble enda en av disse kveldene da ingenting skjedde. Det hadde vært alt for mange av dem i det siste. Denne ensformigheten fikk Tom til å foreslå at de skulle gå gjennom det åpne kjellervinduet i huset som stod tomt. Snorre og Balder trodde først han spøkte. Tom hadde foreslått det før, og det hadde aldri blitt noe av, men denne gangen mente han å ha en oppsiktsvekkende god idé. I litt over 4 timer hadde nemlig Balder eid et splitter nytt digitalkamera. Nå var de lei av å gjøre grimaser og ta småtøffe kameratbilder. Tom argumenterte med at de trengte virkelig spennende motiver. Det var jo en hel gigabyte på minnekortet. De kunne knipse over 500 bilder. Tom hadde snakket om huset i den øde enden av gata, helt siden den folkesky fyren som bodde der flyttet ut en gang på forsommeren. Ingen visste om det var solgt, men det Tom visste, var at kjellervinduet sto åpent. Ideen var å fotografere seg fra rom til rom. Hvem trengte lys når de hadde blits? Snorre og Balder nikket forsiktig. Kveldene var blitt kaldere og mørkere, og de hutret litt da de like etter sto foran huset i enden av blindveien. Vindene stirret svarte mot dem. I utgangspunktet var det et vanlig hus, men mørket, den viltvoksende hagen og malingen som skallet av, fikk det til å virke dødt og farlig. Tom gikk ned på knærne, vippet opp kjellervinduet og smilte bredt til de andre. Det var ikke for seint å trekke seg, men ingen kom på noen overbevisende grunner for å stikke hjem. Snorre kikket til høyre og venstre, Balder holdt kameraet hardt inntil seg. Tom forsvant inn av vinduet, og de hørte et smell innefra. «Det går bra», hvisket Tom. «Det var lenger ned enn jeg trodde.» Snart var de inne alle sammen. Snorre støtte på noe i kjellermørket. Balder knipset, og de fikk et lynkort glimt av skrothauger. Men blitsen blendet dem også, og det som tidligere var veldig mørkt, ble nå helt svart. «Rart at det er så mye rot i en kjeller noen har flyttet fra», sa Snorre. «Ta flere bilder, så ser vi på dem når vi kommer hjem», sa Tom, og poserte et sted i mørket. Balder hadde skrudd av LCD-skjermen for å spare allerede svake batterier. «Og ikke rør lysbryterne, da kan folk se oss.» Lysflerret fra blitsen var aldri nok til at de fikk noe skikkelig inntrykk av rommet. Tom foreslo at de skulle forsøke første etasje, og ledet an opp kjellertrappa. Det var som å gå i blinde. «Vi burde tatt med en lommelykt», sa Snorre, og bommet på trappetrinnene. De skimtet et og annet møbel. Balder knipset med korte mellomrom. Hvert blitsglimt sved i øynene. De vandret fra rom til rom, hele tiden tett sammen og klare til å posere på bildene. Balder bare trykte ned utløsknappen så fort blitsen var klar. På vei opp til 2. etasje stanset Snorre brått da han hørte noe som minnet om et fortvilet sukk. «Hva var det?» spurte han lavt. De andre lyttet, uten å høre noe. «Det er lyder i gamle hus. Virkeligheten er ikke som i skrekkfilmene», sa Tom flirende. Snorre ble stående og lytte mens de 2 andre gikk helt opp. Sakte gikk han de siste trinnene. Huden, som nuppet seg forsiktig i frysninger nede i kjelleren, var nå full av harde prikker, uten at han helt kunne forklare hvorfor. Ikke sukket huset igjen heller. De andre knipset først bilder i et lite rom, gikk videre til noe som trolig var hovedsoverommet, tok et bilde og så inn på badet. Tom gjorde seg til, viste djeveltegnet, poserte nonchalant, sugde inn leppene som en gammel gubbe og lagde spøkelseslyder. «Snorre!» hvisket Balder, da han oppdaget at kameraten ikke lenger gikk bak dem.